Summe folk er såleis hotta at dei vilja ikkje vera vanlig. Næste gesturin er eitt av hesum folkunum. Her kjem ein innslag. Nå må vi ta inn en vei. Se er det gode. Her kjem ein. Det snakker vår snakker med steg. Hans Fråge Hansen er ikkje bensjen for å gjenge av Storøy og Sjukhuset. Hans Fråge, sett nye. Hans Fråge, helt kjøtt? Ja. Du er kjælt og kjælt, det drikker vi ikke. Nei, det sier jeg ikke. Absolutt ikke, absolutt ikke. Så du rører ikke. Hever du skatt med grann? 100%. Man gjør det bare så vilja. Nei, da. Nei, da. Nei, da. Nei, da. Nei, da. Så bidrar du ikke. Så kan du bare gjøre det som du har hod til. Ja. Det lover ikke om du alltid er helt ikke. Tror du selv på at det er... Absolutt ikke, absolutt ikke. Så du prøver ikke. Først, så er det da... fullstendig likt. Jeg er ikke det. Det er så bra sånn. Du, så bidrar du ikke. Så kan du bare gjøre det som du har hod til. Det er det du rører ikke, ja. Fullstendig lik. Så helt kjøtt? Ja. Hever du skatt med deg? Ja. Nei, men... Nei, men... Nei, men... Du er kjælt og kjældig, det drikker vi ikke. Nei, nei, det er vis nå. Vis nå. Nei, da. Nei, da. Nej, det är bra. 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 Og nå er det sånn at psykopatidiagnosen til en etferdsdiagnose. Og hvis vi tenker etferdene sånn, her er god, nei, han er driv flere folk, han er driv flere folk. Her er egentlig sin mamma sønne og sin egen familie for så vidt. Og her og frem til er han jo, han færre løsning og sømmelig, ja, kaldt og kynest. Og til typisk fire tersleier psykopater som han nok er en kjenselig psykopater som simpelthen mangler det er det aller minste samvisko, og heldig ikke kan ha samvisko bit, og tog ikke han kun kjenslene, han har noen kjensler til å styre sånne her etter, og tog er han lus hattesliger. Det er det alle. Så hva er det som fer kvinner og halte en sånn mann være noe annet enn han egentlig er, altså? Her er sigrún hele omgang for elsker sjål. Kærleggen om mislet. Ja. Altså, løyvi er en rød av avbjørn og vakk og ikke rød. Og det er gjeldt det samme for familien, altså. Jeg har alltid at jeg må ha haft det forferdelig, men jeg visste ikke ui at han er familien her i stedet for å sindrast av seg øl i avbjørn. Og han nevnte jo, da han nevnte det her, at familien er at de vinner hvis de har... Fyre Eion Johansen. Og ikkade ikke trede hende sende ikke vil ikke endesende.
Nu nuttnar kan man bäge, rottna och fnisa. Ty här får jag vilja tala om onärslig år. Och fysikos sex. Flöja sig. Orgasma. Ja. Och hejte till det privataste privatlövet. Jag följde. Och bra, vi hyfas. Hej. Det är så helt in i helvetsliga fullt. Som en mokka bolle och knäppe och fisse kosse sex. Vad ni valde? Allt självmars. Vad var det där, Magat? Flöja sig. Orgasma. Ägånga. En ägånga till att ta svajit som ut i morsen till mannen. Bravura. Framläsla. Ett la vitan. Bravura. Framläsla. Kosa och fisa och mokka. Nice. Flöja sig. Och hämta rösslar så sola sig. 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 Hämta rösslar Það sem var það största, það var bjarsing. Það að við kundu tryggu upp á okkar fólk, að við kundu tryggu upp á að það bara til. Og það tryggvi er það sem er allar tilninga mikil. Oj undan det är så roligt att gå och slå det ut. Och det är roligt. Jag har det bra med att ni ska få. Och är så roligt. Jag jobbar att dansa kan mig. Bing bang bing bang. Det är det. Dansa så rik. Dansa på oss. Vi vill gå ner och falla på gård. Solen är bajen. Dansa på gård. Man får ta sig ner. Dansa på gård. Jag jobbar att dansa kan mig. Bing bang bing bing. Det är det. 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 Det är det